Vestlandseventyret over så alt for tidlig. Hvordan føles det? Nei, det føles helt greit. Du gjør det? Ja, helt alvorlig, det gjør det altså. Det har vært utrolig hyggelig og veldig morsomt og veldig krevende. Så det har jo vært helt altoppslukende. Jeg har i hvert fall gått helt inn i en sånn tunnel og bare viftet til barn og barnebarn og sagt vi tar kontakt en annen dag, liksom. Så en og en halv måned med det, det holder i grunnen for meg det, altså. Kommer det til å bli mer dansing mellom dere to fremover? Nei, jeg tror nok jeg unner Bjørn en litt bedre dansepartner. Men alle litt kontakt kommer vi nok til å gjøre. Ja, det gjør vi nok helt. Ja, ja. Du har lovt meg et glass vin på balkongen. Det har jeg lovt på terrassen hos meg. Mm.